Jepp, jeg sitter inne, jeg også. Nottingham var i solid trøbbel. Og hvert sted går det opp og ned. Ofte går det opp mer enn det går ned. Men ikke i Nottingham. Det kan du regne med. Hvis vi hadde en sjans, dro vi av sted. Ja, fikk vi vinger, var det fly vi ville. Aldri har det vært så ille. Hvorfor kan ikke sola titte fram her i Nottingham?